Ja da, da er vi igjen stablet han opp i øvre plush, og vi er klar til, ja, vi må trekke adventskalenderen vår selvfølgelig. Spørsmålet vi stilte i går, det er, hvor gammel er ordføreren på Smøla, han Roger Osen? Og, ja Roger, du, jeg sa du ser ung ut, og ja, du er ganske ung også. Du er akkurat 44 til år, du. 44 år er en ordføreren. Og det var det alle som har svaret mest av. Ikke riktig alle, men alle som er med på trekningene, det var 105. Og vi trekker ut i dag nummer 5. Det var nummer 5 som var dagens uttrekte tal. Og nummer 5, det var, hvem var det? Det var Gunn-Elin Næss! Gunn-Elin Næss, du har vunnet! Og hva har du vunnet? Du har vunnet for to personer middag på Baron Blå. Middag på Baron Blå Smøla Handelssenter. Der er det en kaffe som heter for Baron Blå, og da tar du med deg en person, og så et de middag der. Det var dagens premie. Og vi har nye muligheter selvfølgelig i dag på Envenytt sin julekalender. Vi spør, hva vi skal spørre om? Jo, vi spør om det. Hvordan føggel vil du helst se på føggelbrettet nå når det er jul? Hvordan føggel vil du se på føggelbrettet? Klikker dere inn på envenytt.no. Lykke til!